Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så er jeg her med en hårvideo. For en stund tilbake så la jeg ut et bilde der jeg hadde krøllet håret mitt med en liten krølltang som jeg hadde tilfeldigvis funnet i skapet. Det er den krølltangen her, som er fra Philips. Det er Salon Curl Ceramic. Jeg spurte om dere var interessert i å se en hårvideo der jeg brukte den. Og det ville dere gjerne, så i dag så er det bare en sånn kjapp og enkel video om hvordan jeg krøller håret mitt med det krølljernet. Det første jeg gjorde når jeg føna håret mitt var at jeg spraya mye av denne hårbeskyttelsen her i. Dette er Tresemme Heat Defense, som bare har en sånn utrolig genial sprayflaske. Den er litt vanskelig å bruke, synes jeg, med å holde og få spraya samtidig. Men det går, pluss at den er veldig bra, og den merkes på en måte liksom ikke i håret ditt. Håret mitt blir ikke stivt den eller noen ting. Så har jeg da bare føna manken, som man kan kalle det. Jeg har også nyfarget hår. Nå vet jeg ikke hvor mange videoer som har kommet ut før den her med det nye farget håret, men jeg farget håret i dag, som jeg filmer den her. Før jeg begynner å krølle håret mitt, så bare greier jeg gjennom det, sånn at ikke det er noe floker eller noe sånt nå. Og så skal jeg dele opp håret mitt. Nå fant jeg ikke den store klypa jeg har, men det gjør ikke noe. Så jeg bare tar og deler håret mitt på midten, som om jeg skulle flette av museflett, for eksempel. Og så setter jeg bort, jeg lurer på om jeg skal sette bort den delen her først, for at det blir lettere å vise dere. Jeg kommer til å speede opp prosessen, og så legge musikk bak, for det er ikke nødvendig at jeg står og prater hele tiden mens jeg holder på, for det kommer bare til å ta lang tid. Jeg bruker sånne små klipper, for jeg fant ikke den store klippa mi akkurat nå. Så deler jeg også det håret her i to. Jeg har ganske tjukt hår, så jeg kan ikke ta alt på en gang. Så da bare gjør vi sånn. Det jeg gjør er at jeg deler det da opp i mindre seksjoner. Jeg skal ikke ta mye hår av gangen. Den krølltangen her har en sånn klipeting, men jeg bruker ikke den. Jeg bare tar og så surrer håret mitt rundt utenpå den klipetingen også. Og så holder jeg den der litt grann. Jeg tar imot krøllen, og så bare lar den være i handa mi litt grann. Og så slipper jeg den. Og da får jeg en sånn, som jeg lar være helt i fred. For den må bli helt kald før jeg gjør noe mer med den, og da bare fortsetter jeg over hele håret. Dette tar jo tid. Dette er ikke noe jeg gidder å gjøre sånn når jeg skal på jobb, for eksempel. Men det er jo gøy hvis man har tid og man skal bort en dag, eller bare for moro skyld. Sånn som i kveld. Guro er hos Petter, og jeg er alene hjemme, så hvorfor ikke? Den krølltangen her er veldig, veldig gammel. Den har ikke forskjellige heat-settinger, det er bare av- og på-knapp. Jeg tror det her er en av de første krølltangene jeg kjøpte meg. Og den var ikke dyr i det hele tatt. Dere får også unnskyld hvis jeg ser veldig mye over linsa, men jeg bruker viewfinderen som speil. Så jeg må bare se litt grann hva jeg gjør også. Jeg pleier ikke å spraye med hårspray. Jeg har nettopp lært at hvis man skal bruke hårspray når man krøller håret, så skal man spraye på en måte håret før man krøller det, ikke etter man har krøllet det. Men jeg liker det at krøllene faller litt ut, og at det blir litt mer fall enn krøller. Så derfor bruker jeg ikke hårspray. Og da bare tar jeg ned litt mer hår. Jeg har sideskillen min på den siden, så det er mer hår på den siden her, så jeg tror faktisk jeg skal dele den hårbiten her i to også. Litt mer jevnt enn det, kanskje. For da er det litt mindre hår å holde styr på. Så bare klipser jeg den over der. Jeg blir veldig fin, da. Kanskje jeg bare skulle gått sånn her på håret. Og så passer jeg på at jeg greier gjennom en gang til på den tufsen her også. Deler av en liten bit med hår. Og krøller.
første siden er klar, så jeg bare lar den være helt i fred nå mens jeg tar neste del. Fordi som jeg sagt, så skal det bli helt, helt kaldt. Så jeg pleier alltid bare vente til jeg krøller alt håret, og så venter jeg enda en 10-15 minutter før jeg gjør noe mer med det. Da gjør jeg sånn som jeg gjorde i stad, at jeg deler. Og så setter jeg bort resten av håret. Grer gjennom. Den siden her er litt mer komplisert, men jeg bare fortsetter. Det er bare fordi jeg må tenke omvendt av det jeg gjør her. Så fort man har tatt et par krøller, så tenker man ikke over på samme måte lenger. Ferdig med hele håret, og nå skal det bare bli avkjølt. Det jeg pleier å gjøre nå er at jeg bare pleier å ta to klyper, sånn som det her, som ikke lager veldig merke i håret. Og så pleier jeg bare på en måte å klipse bort håret sånn. For at som regel når jeg krøller håret, så skal jeg bort, eller vi skal filme eller noe sånt nå. Og så da skal jeg også sminke meg. Så jeg pleier å gjøre det mens håret avkjøles. Og så når jeg er ferdig sminka, så er det på tide å gre ut håret. Nå skal jeg jo ikke sminke meg, for dere har sikkert lagt merke til at jeg går i pysjen, så jeg skal jo helt klart ikke sminke meg i dag. Så det jeg tenkte nå er at jeg venter i 10 minutter, og så kommer jeg tilbake igjen, og så skal vi bare fullføre krøllene. Etter 10 minutter, og at håret er på en måte helt avkjørt, så bare drar jeg fingrene gjennom håret. Du kan bruke en børste, men jeg synes det at hvis jeg bruker børste, så har du med å ta ut krøllene litt mer enn det jeg faktisk har lyst til at de skal på en måte bli tatt ut. Og der har du da krøllene. Når du bruker en liten krølltang som det her i forhold til den store som jeg normalt sett bruker, så blir jo selvfølgelig krøllene mindre, noe som vil si at håret blir jo på en måte enda større. Jeg foretrekker vel kanskje litt større krøller, men jeg synes det er litt morsomt å ha sånn her innimellom, da. Det er jo litt annerledes. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her. Legg igjen en kommentar og si hvis dere vil ha flere hårvideoer. Om dere vil se hårfrisyrer eller mer styling, sånn som det her. Abonner for å få med dere flere videoer, og så snakkes vi. Ha det!